Hei og velkommen til webinar i regi av Start og AGS IT-partner. Temaet i dag er hvilke muligheter har du egentlig i Office 365? Det er da Katja Abramova som skal holde dette innlegget for oss. Det blir muligheter for å legge inn spørsmål i chatten ved siden av. De vil vi ta opp helt til slutt. I tillegg vil jeg informere om at alle er muta, og at opptaket eller webinaret blir tatt opp. Katja Abramova er prosjektleder for CRM og SharePoint i AGS IT-partner. Og så er det jeg, da Merete Østre, som er daglig leder for Start, som sitter bak regien i dag. Så da sender jeg ballen videre til Katja. Velkommen skal du være. Takk, takk. Ja, jeg jobber som, jeg har flere roller her på AGS. Den ene er prosjektleder for CRM og SharePoint, og den andre er teamleder for forretningsutvikling. Og den andre, eller hovedoppgaven i den andre rollen min, er å passe på at alle våre kunder bruker riktige IT-tjenester. At de IT-tjenestene er satt opp riktig, og alle brukerne har fått kurs og vet hvordan de bruker de forskjellige tjenestene. Så hovedmålet er at hver bedrift som har tatt i bruk AGS, eller IT-tjenestene som har levert AGS, vokser og utvikler seg. Vi er jo mye ute hos kunder, og masse på kundemøter hos nye kunder. Og det vi ser at de kundene som har brukt Office 365 et år og halvannet, de sier fortsatt at de bruker kun mail og Word, Excel og PowerPoint. Så har de kanskje en Dropbox-løsning som de betaler lisenser på, eller i verste fall så har de alle filene liggende på PC-en. Og grunnen til at de jobber på den måten er fordi de ikke vet hvilke tjenester som faktisk ligger i Office 365 og hvordan de skal brukes. Så det er det jeg har tenkt å vise dere i dag. Det blir ikke en sånn kurs i hvordan vi bruker eller setter opp de forskjellige tjenestene. Det er litt større kurs og større webinar. I dag så går vi gjennom de forskjellige mulighetene, sånn at dere ser hvordan de skal brukes, hva de skal brukes til, og kanskje kutter ut noen av unødvendige lisenser som dere betaler for i dag. Og da tar jeg utgangspunkt i at dere allerede har en Office 365-lisens. Den lisensen vi bruker her er Office 365 Business Premium, og det er det vi anbefaler til våre kunder. Så det første jeg gjør er at jeg logger meg på office.com og kommer til en side hvor jeg ser de tjenestene som ligger i min Office 365-pakken. Klikker jeg på alle apper. Og her ser jeg en lang liste med de forskjellige appene, de forskjellige tjenestene som Microsoft har lagt inn i den lisensen her. Kalender, det er Outlook-kalender. Outlook snakker vi ikke om, alle vet hva det er. Og de vanlige Office-programmene, Word, Excel, PowerPoint, det snakker jeg heller ikke om, fordi alle dere vet hva det er. De tjenestene som vi skal gå gjennom i dag er OneDrive, det er SharePoint, Teams, det er Planner, og så snakker vi litt om, nå skal jeg se hvor jeg ser den, Stream skal vi også se litt på, og Power Automate, eller det het Flow før, nå heter det Power Automate. Så jeg starter med SharePoint, fordi det er det vi ofte setter opp og anbefaler våre kunder å ta i bruk så fort som mulig, så fort de har fått en Office 365. Og ofte grunnen til at kunden går over til Office 365 er fordi de trenger en SharePoint-løsning. Så jeg klikker på SharePoint og kommer til en side med masse snarveier. Det er de sidene på SharePoint som jeg bruker mye. Jeg hopper over den igjen og går rett på hjemmeside på venstre siden her. Og dette er vår SharePoint-løsning, den som vi bruker på AGS.
Først vil jeg si noen ord om hva SharePoint er. Som en selvstendig tjeneste er SharePoint en plattform som kan brukes til veldig mye forskjellig. Den brukes til dokumentlagring. Den kan brukes til å lage gode og funksjonelle intranettsider. Og den kan brukes til å lage elektroniske skjemaer og andre ting, som for eksempel kvalitetssystem, som vi skal kikke litt på etterpå. Så det dere ser her som startskjerm hos oss, dette er vårt intranett. Der legger vi ut nyheter, og vi har snarveier til ting som ligger på andre sider på SharePoint, men som alle bruker ofte, som for eksempel personalhåndbok eller HMS, eller fellesområde, der hvor dokumentene våre ligger. Det å lage en sånn type intranettside er ikke noe stor jobb. Og hvis dere finner ut at dere er kanskje flere enn to eller tre, så er det ikke noen stor jobb å få på plass en sånn intranettside. Vi har en site som heter administrasjon. Og her har vi elektroniske skjemaer. Ferieønsker og egenmelding er eksempler på elektroniske skjemaer som vi kan bruke på SharePoint. Hvis det er sånn at hvis dere er bare enkeltmannsforetak med bare én person, så er ikke kanskje elektroniske skjemaer eller ferieønsker og egenmelding er ikke så veldig relevant i starten. Men dere kan få bruk for timeregistreringsskjema, for eksempel. Hvis jeg klikker på ferieønsker, så åpnes det et enkelt skjema hvor jeg fyller ut mitt ferieønske, så går det en mail til daglig lederen, og når jeg klikker på lagre, så lagres mitt ferieønske under ferieønsker. På samme måte kan vi lage et timeregistreringsskjema. Så i stedet for type fridag, så kan dere velge prosjekt. Dere kan sette inn fra dato til dato og skrive inn antall timer. Så det er også en modul som vi ofte leverer til våre kunder. Jeg hopper over fellesområdet, og så går rett på IKT-prosjekter for å vise hvordan dere jobber med dokumenter på SharePoint, for det er det alle starter med, det er dokumentlagring. Og her under IKT-prosjekter, så på venstre side, har jeg et dokumentbibliotek som heter prosjektdokumentasjon. Når jeg klikker på den, så åpnes det en side med vanlige gule mapper som alle kjenner godt til. Hvis dere bruker Dropbox, så er det samme type løsning. Vi har prosjektmapper i skyen, og så kan jeg synkronisere disse mappene og jobbe med dem lokalt hvis jeg vil. Jeg vil bare si noen ord om hvilke muligheter som ligger rundt dokumenthåndtering i SharePoint, som dere kanskje ikke finner i andre systemer. For det første så har dere versjonskontroll. Jeg finner en eller annen testfil som jeg kan vise på, si AGS demofil. Jeg ser at den filen har 29 versjoner. Så SharePoint tar vare på 500 versjoner av hver fil, og det skjer automatisk. Og dette er standard SharePoint-funksjonalitet. Det er ikke noe dere trenger å kjøpe i tillegg eller sette på. Den bare funker. Men hvis skal bare gi dere et klassisk eksempel som vi hører ofte fra våre kunder, og som jeg har gjort selv. Dere har et tilbud, og dere ønsker å bruke dette tilbudet som en mal til en annen kunde. Så klikker dere, så åpner dere tilbudet. Og i stedet for å klikke på lagre sånn, så begynner dere å redigere i det opprinnelige dokumentet. Og da er dokumentet ødelagt. Hvis dere jobber i SharePoint, så kan dere bli ferdig med dette dokumentet, sende tilbudet til kunden, klikke på de tre prikkene her, gå på versjonslogg, og så gjenopprette versjon 28. Da opprettes det versjon 30, som er lik versjon 28. På den måten så har de ikke mistet hverken de endringene som er gjort, og har ikke mistet eller ødelagt det opprinnelige dokumentet som lå der.
Dere har samhandlingsmuligheter her, så samme person kan redigere samme dokument samtidig. Og så hvis vi bruker for eksempel Google eller Dropbox, har ikke den funksjonen i det hele tatt. Google har den funksjonen delvis, men da må man redigere dokumenter på webben. Samhandling funker både på webben og lokalt i Word hvis man jobber i Office 365 og SharePoint. Så hvis jeg redigerer den filen, og min kollega logger seg på her, så kan vi begge se hverandre og redigere den filen samtidig. Vi får så en del spørsmål om hvordan det er å bruke SharePoint. Det er noen som har erfaring med SharePoint fra før, og den erfaringen er varierende. Noen har god erfaring med SharePoint. Noen brukte kanskje litt for kompliserte, avanserte løsninger som gjorde at det ble vanskelig å bruke dette her. Da, hvis vi ikke legger på noe ekstra funksjonalitet og bruker dokumenthåndtering sånn som det er, så kan vi opprette nye dokumenter på webben. Vi kan legge mapper og dokumenter. Jeg kan synkronisere dette dokumentbiblioteket og jobbe med dokumentene lokalt. Her er prosjektdokumentasjonen min. Dette kjenner dere til fra Dropbox. Jeg ser at alle Office-applikasjonene mine, jeg får logge med Office 365 i alle Office-applikasjonene, og når jeg oppretter et nytt dokument, klikker på fil og lagre, så ser jeg at OneDrive og SharePoint ligger som standard lagringssteder. Og herifra kan jeg navigere meg fram til prosjektdokumentasjon og lagre dokumentet på SharePoint rett fra Word eller Excel eller PowerPoint. Når jeg, eller det spørsmålet vi også får ofte fra våre kunder, spesielt de som brukte en lokal server før, hvordan blir det da med lagringsplass på maskinen min? Fordi før så lå jo alt på en lokal server, så hadde vi bare en bokstav et eller annet sted her i utforskeren. Så klikket vi på den bokstaven, og så kunne vi se alle filene våre. Hvis vi flytter alle våre filer til SharePoint, må vi da, er det nok med lagringsplass, er det nok med kapasitet på maskinen min for å kunne jobbe med disse filene lokalt? Og det har Microsoft tenkt på. Så når jeg synkroniserer dokumenter fra SharePoint, så ser dere at mange av disse mappene har sånn sky-symbol. Det betyr at filene ikke ligger lokalt på maskinen min. Selv om jeg kan klikke på mappa og åpne alle disse dokumentene. Jeg tenker ikke så veldig mye på om jeg har dokumenter lokalt eller ikke. Jeg bare jobber med dem på vanlig måte. For det første så bruker ikke disse filene plass på maskinen min. De er ikke kopiert lokalt. Men hvis jeg ikke er på nett, så har ikke jeg tilgang til disse filene. Hvis det er sånn at jeg skal jobbe med noen av disse mappene fra steder hvor det er dårlig nett, eller hvor det ikke er nett, så kan jeg høyreklikke på mappen på forhånd, velge alltid behold på denne enheten, så kanskje en grønn runding ved siden av mappen, og det betyr at jeg kan jobbe med filene uten nett. Og når jeg er ferdig med prosjektet, eller med den jobben, høyreklikker jeg på mappen og velger frigjøre plass. Så blir filen liggende i skyen på SharePoint, men plassen frigjøres på maskinen min. Så når det gjelder hvordan det er å ta det i bruk, og om det kreves mye opplæring for å komme i gang med SharePoint, så er ikke det sånt lenger. De aller fleste av våre kunder kommer i gang uten noen form for opplæring. Det dere muligens kommer til å trenge hjelp med, er å sette opp startsida, og så kanskje en side med deres dokumentbiblioteker. Dere kan gjøre det selv også. Det ligger veldig mye informasjon på YouTube om hvordan dere setter opp SharePoint-løsninger. Det er ikke så vanskelig hvis man har tid til å sette seg inn i det. SharePoint er en plattform som kommer til å vokse med dere. Det vi ser våre kunder gjør, er at de bestiller kanskje en startside og dokumentområde, sånn som dette her, som de har et sted å lage dokumenter på. Men ettersom bedriften vokser, de får flere behov, så kan vi bygge på
og legge til de forskjellige modulene som bedriften begynner å trenge etter hvert. Så hos oss så har vi lagt til dokumentasjon. Vi har lagt til kvalitetssystem. Det er våre egne moduler som vi utvikler også for SharePoint, hvor hele kvalitetssystemet vårt ligger i det formatet her. Det er lett tilgjengelig for alle våre ansatte, og så lett å finne fram til ting. Men sånne ting må da lages eller programmeres på toppen av SharePoint. Så det er ikke noen begrensning i forhold til hvor enkle eller hvor kompliserte de SharePoint-løsningene kan være. Men i utgangspunktet for en nystartet bedrift, så er dette et lagringssted. Det er det som vil erstatte en lokal server. Dette er et sted hvor flere ansatte kan ha tilgang til og jobbe med dokumenter. Det er samme type rettighetsstyring her som på lokal server, så vi kan opprette brukergrupper og gi tilgang til forskjellige dokumenter og forskjellige siter til de riktige brukergruppene. Så rettighetsstyring er veldig bra her. Så igjen, SharePoint kan brukes til tre ting. Det er intranett, dokumenthåndtering eller lagring. Den kan erstatte filserver, og det er det 80% av våre kunder har gjort. De har flyttet alle filene sine fra en lokal server til SharePoint. Og så er det elektroniske skjemaer. Så hvis dere har noen Excel-ark eller at det kommer masse, så det kan være avvik, det kan være klager, det kan være teamregistrering, ferieønsker. Hvis alt dette kommer på mail, så kan vi lage elektroniske skjemaer på SharePoint, sånn at man kan logge sånne ting via SharePoint. Hvis vi går tilbake til oversikten, så ser jeg at i tillegg til SharePoint, så har jeg noe som heter OneDrive. Og der hører vi også at det er en del usikkerhet på hva som er hva. Når skal jeg bruke OneDrive? OneDrive er et kjent begrep. Er det der vi skal lage filene dine? Og hva er forskjellen mellom OneDrive og SharePoint? Så hvis vi tenker sånn gammeldags IT-struktur, vi hadde en lokal server, og så hadde vi en P-mappe på serveren, eller så hadde vi mine dokumenter på PC. Så SharePoint erstatter serveren, mens OneDrive, det er mitt private område under Office 365. Her kan jeg lagre de filene, helst bedriftsrelaterte filene, som jeg ikke trenger å dele med noen andre. Det kan være, ja, som jeg kan bare vise hva jeg bruker til. Så dette er min OneDrive. Her har jeg bloggvideo, jeg har seminarskripter, jeg har presentasjoner som kun jeg bruker. Forskjellige seminarforberedelser og bilder fra seminarer. Jeg ønsker å ha det tilgjengelig på nettet. Jeg ønsker å ha det lagret sikkert og sånt, men jeg trenger ikke å dele det på noen måte med mine kolleger. Men de mappene som jeg ønsker å dele, kan jeg velge å dele med de få som skal ha tilgang til bloggvideo, for eksempel. Der ser jeg hvilke mapper som er privat, og alle mappene i OneDrive er private i utgangspunktet. Mens de som jeg har valgt å dele, står det delt på. Det vi ser er at de kundene som ikke har fått noe innføring eller opplæring Office 365, de tar bruk OneDrive og begynne å dele disse mappene med kollegaene sine. Det er faktisk en klassiker som vi møter ofte, så ikke gjør den feilen. OneDrive, det er kun mitt. Så det er, hvis dere begynner i feil ende, og at dette blir deres server, så blir det veldig, veldig rotete, og så vanskelig å finne ut hva som er delt med hva, og det er ikke samme type rettighetsstyring her som det er på SharePoint. Men det er fortsatt SharePoint som ligger bak OneDrive. Hvis dere ser i URL-en, så står det agsis.mysharepoint.com. Så dere har all den SharePoint-funksjonaliteten på dokumentene som dere har på den SharePoint-løsningen. Dere kan også synkronisere det, og så kan lagre filene rett på OneDrive fra Word og Excel. Så går vi tilbake til oversikten her igjen. Så nå har vi sett på SharePoint,
måten vi har sett på OneDrive. Nå tar vi en kikk på Planner. Planner er, ja, hvis jeg sier prosjektstyringsverktøy, så er det kanskje ikke helt det. Det er enklere verktøy. Det er ikke MS Project, men absolutt god nok til å holde styr på prosjekter. Og det gjør vi fortsatt her på noen mindre prosjekter. For meg da, hovedstyrken i Planner er at jeg kan se alle prosjektene mine på tvers på én side. Og jeg kan fort se hva som er grønt, hvor all status er OK. Og så ser jeg at her er det noe som er rødt. Og det er oppgaver som er stående, så kan jeg først da gå inn og se hvem som skulle gjøre jobben og hvorfor det ikke er gjort. Hvis vi tar et eksempel, vi bruker blant annet for å lage markedsføringsplaner, så kjører vi dette i Planner. Jeg kan ha en liste med oppgaver, så hvis jeg klikker på en task. Webinar. Send due date. I morgen. Og tilordne den til meg selv. Så enkelt er det å lage oppgaver. Sånn. Og når jeg klikker på oppgaven, her kan jeg sette status, jeg kan sette prioritet, jeg kan lage notater, jeg kan lage sjekklister, jeg kan skrive kommentarer. Og når dere skriver kommentarer, så alle kommentarene blir lagret inn i tasken, inn i oppgaven, sånn at dere ser historikken på oppgaven. Så hvis noen av dere har brukt Trello, så er det noe av det samme. Dere kan også sette etiketter på de forskjellige oppgavene. Dere kan lage buckets hvis det er et stort prosjekt som består av flere faser, design, gjennomføring, leveranse, så kan dere lage forskjellige buckets, som det heter, og så flytte oppgavene mellom de bucketsene. Så kan dere se det der i chartvisning, så her får dere en enda bedre oversikt på hvem som har hvilke oppgaver og progresjon på de. Og å lage en ny plan, et nytt prosjekt, så er det bare å klikke på ny plan. Det er veldig kort navn da. Ja, ok. Ny plan, og så begynne å lage tasker her, eller eventuelt legge til nye buckets. Så det var Planner. Så har vi Teams. Nå bruker jeg de siste minuttene på å snakke om Teams, fordi det er en stor og viktig tjeneste som er veldig populær om dagen, spesielt i disse koronatidene. Vi har laget masse kurs, gratis kurs og video om Teams. Alt ligger tilgjengelig, helt åpent, både på YouTube og på bloggen vår. Men jeg kan allikevel si noen ord om hva det er og hva det kan brukes til. Så jeg har installert Teams på PC-en min, så den ligger her. Og grunnen til at Microsoft har utviklet Teams er fordi for noen år siden begynte Microsoft å legge merke til at brukerne blir mindre og mindre effektive og produktive, selv om alt er tilgjengelig, alt ligger i skyen, men vi jobber saktere, vi får ikke gjort så mye som vi skulle ønske. Og det viste seg at grunnen til det var at Vi flytter fokus veldig mye i løpet av en arbeidsdag. Så når vi jobber med en presentasjon, så trenger vi kanskje å få tak i et Excel-ark, vi trenger å åpne mail. Så vi bytter mellom forskjellige applikasjoner i løpet av en dag veldig mange ganger, som gjør at vi ikke klarer å holde fokus på det vi jobber med. Og da har Microsoft utviklet Teams, som gjør at vi kan få tak i alt vi trenger i forbindelse med et prosjekt, en presentasjon, et seminar, en avdeling. Alt får vi tak i fra samme sted via Teams. Det blir en slags one-stop-shop. Og den andre funksjonen i Teams, som dere har sikkert veldig bruk for, det er kommunikasjon internt og eksternt. Det å kunne kjøre webinarer, kunne kjøre webmøter. Det er det Teams brukes mest,
til. Så hvis dere ser på vår Teams, det er de teamene som vi har laget. Vi har AGS alle team, der legger vi ut informasjon som alle må få med seg. Vi har avdelingsteam som AGS Marked eller Office 365 SharePoint CRM. Dette er avdelingene våre. Eller vi har kundeprosjekter som vi også kjører i Teams og deler med våre kunder. Inviterer eksterne til å jobbe i teamene våre. Hvis jeg åpner AGS Marked bare for å se hva denne One Stop Shop-konseptet betyr. Jeg ser en kanal som heter Generelt. Vi er 8, tror jeg nå, som jobber med markedsføring, som lager video, som lager blogger, som publiserer ting. Så alle de 8 har tilgang til denne kanalen, og her kan vi kommunisere rundt ting som vi lurer på. Vi har alle filene som markedsgruppa trenger. Markedsføringsstrategi, hvordan bloggene skal se ut, alt dette her finner vi her. Og hadde vi ikke hatt Teams, så hadde vi kanskje måtte gått ut og lete på SharePoint eller på PC-en min. Hvor er det den filen ligger? Her ligger alt tilgjengelig for alle de som jobber med markedsføring. Den planen i Planner, som jeg viste dere i sted, den er også koblet til Teams. Så jeg kan hele tiden se hvilke oppgaver vi skal gjøre. Kjører webinar, nå lager jeg den planen i Planner, men den vises også her i Teams, fordi planen er koblet til dette teamet. Jeg har noen dagblokk, jeg har kobling til viktige dokumenter, alle må ha lett tilgang til informasjon om hvordan bloggen skal se ut, vi må se publiseringskalender og andre ting. Så jeg går til Teams, markedsgruppa, og her finner jeg alt jeg trenger for å kunne lage blogginnlegg. Samme med Office 365 SharePoint. Her er også filer som har noe av dette teamet å gjøre. Jeg har innlegg hvor vi kommuniserer og stiller spørsmål til hverandre. Vi kjører for eksempel kurs som heter Office 365 Best Practice, og det er flere som kjører dette kurset. Den ligger lett tilgjengelig her på hele teamet, så jeg har ansvaret for å holde dette kurset, den presentasjonen oppdatert, så hvem som helst kan kjøre den hos kunder. Så har vi forskjellige Teams-kurs. Jeg trenger ikke å gå ut av Teams for å få tak i de dokumentene, fine planene som jeg trenger. Det er også mulig å koble til SharePoint her for å kunne få tak i dokumentene som ligger på SharePoint. Og så er det det vi ser da, hos nystartede bedrifter. Dere har kanskje ikke behov for så mange teams, fordi det er en dere er få. Da holder det med ett eller to team per område, salg og prosjekter. Men ledergruppa og styret, det er de to teamene som dere kan opprette med en gang og invitere eksterne til disse teamene for å kunne dele filer, oppgaver og kommunisere med ledergruppa via dette verktøyet. Så ser jeg at Planner er også koblet som standard app til team, så jeg kan hele tiden gå ut til Planner og så se alle mine oppgaver som er samlet fra alle prosjekter, alle planer. Jeg ser alt i riktig rekkefølge her. Og den viktigste funksjonen i Teams for dere, det er webmøter, og spesielt i disse tider. Da koronakrisen startet, så fikk vi enorm pågang rundt Teams. Derfor har vi laget gratis kurs som ligger på YouTube. Jeg kan bare vise kjapt hvordan dere lager invitere til Teams-møte. Så dere går i Outlook-kalenderen deres, klikker på dato og klokkeslett, på samme måte som dere gjør det, som dere vanligvis gjør det. Klikker på Teams-møte, da blir det opprettet en link. Og invitere deltakere. Når jeg klikker på send, så blir webinaret eller aktiviteten laget i kalenderen. Så jeg kan klikke her. Klikker på bli med i Teams-møte. Og da startes møtet.
Og de andre møtedeltakerne gjør det samme fra sine kalendere. Det er kjempeenkelt. Og igjen, hvis dere er usikre på hvordan dere gjør det, så har vi laget videoen på det. Og nå ser jeg at klokken går, så den siste tjenesten som jeg kan i hvert fall nevne, det er Power Automate. Det er for viderekommende, men likevel, her ligger det mye, eller her kan dere lage selv en del verktøy som dere føler kanskje mangler i Office 365. Men bare for å gi dere et enkelt eksempel, når jeg har aktiviteter i planer til meg selv eller de andre, så vil jeg til den utsynlig kalender. Fordi hos meg så er det sånn, hvis ting ikke står av, da går jeg til Power Automate. Og her har Microsoft laget en del maler for oss, så vi trenger ikke å programmere noen ting fra bunn, og det kreves ingen programmeringskunnskaper for å kunne lage sånne type automatiske prosesser. Jeg klikker på maler. Søker i Planner. Og her er de malene som Microsoft har laget for oss for å automatisere forskjellige prosesser mellom Planner og andre tjenester. Og så finner jeg her i midten Create an event in Outlook og New Planner Task. Og det er akkurat det jeg trenger. Klikker jeg på den malen. Klikker på Continue. Og fyller ut det skjema som popper opp nå. Når en ny oppgave tilordner til meg, så ønsker jeg å opprette en aktivitet i kalenderen min. Her er det bare klikk, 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 rett fram og klikke på lagre. Så på den måten så kan dere selv styre hvilke automatiske prosesser dere ønsker å lage eller kjøre i Office 365. Hvis dere så her under maler, så har Microsoft laget flere tusen maler. Hvis jeg bare søker på Teams. Og de har laget koblinger både mellom forskjellige Office 365-tjenester og ikke Office 365-tjenester, og ikke Microsoft-tjenester til og med. Her dere finner masse gøy. Spesielt de som er litt glad i utvikling og litt glad i IT og glad i å lage ting selv. Så det er et sånn kjempe-lekekasse for dere. Så bare som for å oppsummere kjapt det vi har sett på. Vi har sett på SharePoint. Det er det som skal erstatte server. Det er her dere skal lagre dokumentene deres. Det blir filserveren deres. OneDrive er mitt private område under Office 365. Planner kan brukes til prosjektstyring, oppgaver, aktiviteter, kjempefint verktøy. Og Teams, det behøver alle ta i bruk, spesielt i disse tidene, fordi dere kan kjøre webmøter og samarbeide med deres kunder og partnere på en profesjonell måte. Og Power Automate, det er en tjeneste som gir dere muligheten til å lage egne automatiske prosesser på en veldig enkel måte. Så det var det jeg hadde. Så skal vi se om det har kommet noen spørsmål. Da bruker vi 10 minutter på å svare på det, hvis det har kommet noen spørsmål. Kan vi se. Merete og Elise, kan dere se om det er noe? Nei, jeg kan ikke se at det har kommet inn noen spørsmål. Skal vi se. Nei. Ikke noe spørsmål. Det er ingen som har noe spørsmål. Der kom den. Nei. Kom det. Vent da. Det står new 3. Ja, men jeg får det ikke opp. Skal vi se. Der. Yes. Det er hos deg, men ikke hos meg. Ok, det kan jeg lese ut da.
Kan jeg bare kan jeg dele OneDrive fil katalog med andre? Hvordan kan det dere funksjons... Kan den... Jeg skal lese ordentlig. Kan jeg dele en OneDrive fil katalog med andre? Hvordan kan det deles med personer som ikke har OneDrive selv? Ja, ok. Dere kan dele filer både fra OneDrive og fra SharePoint. Min spørsmål var om OneDrive, så viser jeg OneDrive, men det er samme prinsipp i SharePoint. Gå på OneDrive, si at jeg skal dele DRM-kurs med andre. Så jeg markerer mappa, klikker på den pilen, del det merkede elementet, klikker på den. Her oppe, hos oss, så står det personer du angir kan redigere. Dette er standardvalg hos oss, men hos dere kan det være noe annet, så vær litt obs på hva som står på toppen. Her har vi fire valg, alle med koblingen. Det betyr at jeg lager en anonym kobling som kan deles med hvem som helst. Så hvis du deler mappen med meg, så kan jeg sende den videre. Så den her er ikke anbefalt å ha som standard. Personer er IS, det gir lite mening, fordi vi deler fire med hverandre på andre måter. Personer som har tilgang, heller ikke så veldig relevant. Men bestemte personer er det valget som dere bør ha når dere velger, når dere deler mapper. Så jeg velger bestemte personer. Så skriver mailadressen til den personen som jeg ønsker å bruke det med. I Lise jobber hos oss, men dere kan dele med hvilken som helst mailadresse. Trenger ikke å være den personen trenger ikke å ha Office 365. De kommer inn uten problemer. Så her kan dere legge til teksten og klikke på send. Og da får den personen en mail med kobling, hvor det står at du inviterer til den mappa, og så er det bare å klikke på mappen. Ofte så sender Microsoft en bekreftelseskode til samme mailadressen for å bekrefte, for å sjekke at det ikke er en robot som logger seg på. Den bekreftelseskoden kommer veldig fort, men kommer til samme mailadressen. Det er bare å kopiere den og lime inn. Så det fungerer like enkelt som i Dropbox eller andre tjenester. Så, skal vi se om det var noen flere. Jeg tror i utgangspunktet det var noen praktiske spørsmål underveis her. Som, ja, det var den ene som ja. Var litt spørsmål. Hvis ikke det er noen flere, har jeg noen flere som har noen spørsmål? Nei. Da vil jeg si tusen takk til deg, Katja, for en bra gjennomgang av Office 365 og muligheter som finnes der. Jeg skal ta og se på webinaret etterpå, sånn at jeg kanskje lærer noe selv også. Så det er bra. Så får jeg si bare tusen takk og... Takk for at dere tok dere tid til å delta. Bare hyggelig. Jeg ser forresten at det kom til spørsmål til om det var noe program i Microsoft med teksting til video. Ja, det er Microsoft Stream, men den tekstingen er ikke tilgjengelig på norsk enda. Så hvis det er engelsk dere vil ha, så sjekk Microsoft Stream. Den ser sånn ut her. Ok. Da sier jeg tusen takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Ha en fin dag videre. Ha det. Ha det.